Ja, da vil I Mathias Kalvatsvik ønske dere alle sammen velkommen til en minikonsert med meg. Det kjempehyggelig å være sammen med dere. I spillende stund så står jeg på flotte hotellet Brosundet med et flott filmteam I rundt meg. Jeg skal ta til mine egne låter, så mange av dere allerede har hørt. Og jeg begynte nå med låten Liljer, så fikk en forrykende mottakelse da jeg ga den ut på single og ikke minst videoene jeg har laget før. Og jeg vet ikke hvor mange hundre tusen som har sett den til nå, men det utrolig, utrolig takknemlig for meg som musiker å få oppleve det jeg opplever med den låten der. Og nok en låt så fikk stor publisitet når jeg ga den ut for over ett år siden. Og det var låten «Jeg har hørt om en stad». Bare på ei Facebook-side så fikk den over 700 000 visninger. Nå skal jeg ta noe dere på den konserten her. Vær så god! Om en stad var det, folken. Så jeg aner ikke hvor mange henvendelser I ferieveke om den låten der nå, men det utrolig mange som har tatt den der til sitt hjerte. Men det som jeg har sett med på en scene før, så bruker jeg nå alltid å spørre dere, har vi det bra? Jeg håper at dere ropte ja nå. Jeg skal ta med en skål med en Bon Aqua her, så før vi går videre. Alle låtene som jeg tek I den konserten her, den kommer ut på en hel CD med meg på plateselskapet Slager. Jeg slipper den CD'en I juni 2021, og det gleder jeg meg utrolig mye til.
Ta låten som vi skal ta nå, den har jeg gitt ut på singer tidligere, fikk også stor publisitet. Den handler rett og slett om «Der rosor aldri dør», og den plassen det fint å vare på. Rosor aldri dør, og som jeg sa i stad, det rosen aldri dør, det må være en utrolig, utrolig fin plass da. Ja, det hele soloprosjektet til meg, og det noe som jeg setter stor pris på å holde på med i disse tider. Normalt så jeg nå i Bjørns Orkester, men soloprosjektet mitt, det vil være her nå hele tiden fremover. Så det skal få så mye til navnet mitt, og enda mer musikk blir det fremover. Og jeg kommer ut som sagt med en CD nå i juni. Men til høsten så har jeg allerede planlagt vol 2 til den, så her skal det bli mye fremover. Kjærlighet i livet, det en ting som viktig. Halvdan Sivertsen sin låt har jeg gjort instrumental. Og nå skal dere få den hendommen med live. Og da det bare holder rundt hverandre og ha det utrolig bra og gi hverandre en god klem, da hvis det lov å i samme hus. Vær så god, her kommer kjærlighetsvisen. Thank you.
Ingen er så god som du da. Kjærlighetsvisa av en Halvdan Sivertsen. Var det, folkens? Tida går forferdelig fort i flott lag. Jeg skal ha til meg trekspillet nå, for jeg tenkte jeg skal synge siste låten uten å ha på meg trekspillet og spille trekspill. Så håper jeg at dere som er sote hjemme, både ja, kanskje fram om fjernsynet, eller fram om PC-en, kanskje i telefonen, har kost dere like mye som jeg, for jeg har stor kosa med, og det her var kjølekjekt, og det skal bli flere konserter fremover, og det er mye på gang, og ikke minst bare søk meg opp enda mer på Facebook og slike ting, så får det følge med hvordan ting foregår fremover, for det kan allerede røpe nå, det at de har sett det nummer to på gang før den andre kommer ut. Her kommer steget videre med den som takker Mathias Kalvatsvik for seg. Ha en riktig fin vår og sommer, så prekas med folkens. Steget videre! Steget videre. Hjertelig takk for meg.